Velkommen til nok en forelesning i praktisk programmering. Så i dag skal vi bruke første timen på å oppsummere fra 18 til 39 eller noe sånt. Og så skal vi begynne med noe avansert etter pausen, som er objektorientert programmering. Og de som har sett litt i læreboka, så vil jeg si at han kaller det helt umulig å forstå. Men han prøver nå å lære det til oss allikevel, og det skal jeg også gjøre. Så nå må jeg prøve å ikke begynne å prate om det, for nå skulle vi ha oppsummering. Og så har jeg lagt ut en opplegg. I dag morges kanskje, eller 10-10 eller sånt, 9:30. Og som dere har fått 2 uker på, eller 2,5 da, hvis du tar det fra, hvis dere begynner på den i morgen, til onsdag om 2 uker. 2,5. Og den er litt mer jobb enn de andre har vært da, kanskje. Ta og se på den da. Jeg har til og med laget en film av hvordan jeg mener dere skal bruke løsningsforslag, eller løsninger dere gjør, med en tenkt måte man kan kjøre det på. Som betyr at jeg har laget et løsningsforslag selv da. Men nå tenkte jeg vi skulle kjøre en... Av og til. Så er det bedre å bare klikke. Kjør en oppsummering, hvor vi ser om vi har fått med oss litt forskjellig, og så... så tar vi noen eksempler underveis. Og så bruker vi så lang tid vi trenger på det her. Det er egentlig bare en opplisting av de temaene vi har vært innom. Selve slidene, hvis dere printer ut de, så er det ikke mye hjelp i de. Det er praten rundt som er viktig. Så funksjoner. Vet du hva, jeg hadde faktisk tenkt å lage en sånn Kahoot-quiz til dere, sånn at vi kunne se hvor mange som hadde lært seg hvordan man skriver funksjoner. Men jeg fikk rett og slett ikke tid. Det er mulig jeg får overskudd til å lage én i løpet av semesteret. Da blir det mye, mye mer gøy. Så, ja, funksjoner er enkle ting. Det er navn på en bolk med kode som gjør et eller annet. Sånt? En variabel, det er navn på en verdi, sånn at vi kan hente ut den verdien. Og en funksjon, det er navn på noen linjer med kode som vi kan velge å kjøre, da. Og vi kan skrive ut, vi kan regne ut ting, vi kan gjøre masse komplekse greier. Og vi definerer en funksjon med nøkkelordet def. Og så kommer navnet på funksjonen, og så har vi parenteser, og så har vi argumentene til funksjonen. Og det kan være ingen argumenter, eller det kan være ett, eller det kan være flere, og noen av dem kan være frivillige, ikke sant? Og en funksjon, den, hvis den ikke har nøkkelordet return i den bolken under seg, så returnerer den ingenting. Da bare gjør den ting, skriver ut ting, og så videre. Hvis du vil at funksjonen din skal komme med et resultat som du skal bruke videre, så må du bruke return. Da returnerer den svaret på utregningen din, eller oppslag i en eller annen nettside som du har hentet ned og parset og så videre. Så bare få med den forskjellen der. Skal du få noe tilbake fra funksjonen din som du skal jobbe videre med, så må du bruke return. Uten det så kan bare funksjonen din essensielt skrive ut eller endre tilstanden på andre ting, men den kan ikke gi deg noe resultat tilbake. Sånn kodestilmessig, så ser vi at når jeg definerer funksjonen, så passer jeg på at det ikke er noen mellomrom mellom funksjonsnavnet og parentesen. Sånn skal det være, og sånn skal det også være når dere bruker funksjonene. Der ser jeg mange slurver. Funksjonsnavn, og så startparentes med en gang. Ikke noen mellomrom der. Og grunnen til det er at man kan ende opp i situasjoner hvor det ikke er lett å skjønne om funksjonsnavnet er en variabel eller nei. Men har du alltid startparentes med en gang, så vet du at dette er en funksjon. Så sånn der, det å lære seg å skrive ryddig kode, å være konsistent, og så videre, har utrolig mye å si for din egen del. Og viser du koden til andre folk, så blir de også veldig happy. Om dere har 2, 4 eller 8 i innrykk, det bryr jeg meg ikke noe om. Men bruk det samme overalt. Ok. Der føler jeg at vi egentlig ikke trenger å ta noen eksempler på. Det er mulig å vise mindre kort på hvordan man har frivillige argumenter, eller optional, men vi gjør det ikke akkurat nå.
Kontrollstrukturer, der har vi bare lært tre. Vi har lært if, som riktig nok har en haug med varianter, eller if else, og så if elif, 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 og if alene da. Så vi kan si at det er tre varianter, men alle sammen er jo egentlig if. Så har vi lært de to løkkene våre. Er for-løkke, som for en eller annen. Okay. Du har en liste med ting. Du har lyst til å gjøre noe med tingene i den lista. Da kan du lage en liste. Da kan du lage en for-løkke som løper over det. For ting i liste, gjør noe med tingen. Og nå ser dere at grunnen til at with har blitt i bold her, det er fordi at det er et nøkkelord i Python, mens jeg bare brukte det. Ikke sant? Det der er det vi kaller pseudokode. Sånn nesten riktig kode. Men jeg har i hvert fall passet på å ha kolonne bak sånn som vi skal. Men do something with thing, det er ikke gyldig kode, det skjønner dere. Det er bare for å illustrere at vi kunne gjort noe med den tingen. Skrevet den ut. Ganger med to, whatever. Det neste vi har brukt litt nå i opplegg tre. To. Tre. Tre, ja. For å behandle den situasjonen hvor brukeren driver og skal svare på et spørsmål og kanskje svare feil, så er det mange av dere som har brukt while true. Kanskje ikke alle, men som regel når vi bruker en while-løkke i Python, så er det for å ha en løkke som går i det uendelige. Helt til vi avbryter den fordi at vi er ferdig. I alle andre tilfeller så skal du bruke for-løkker. Det er i hvert fall det enkle svaret. Det finnes noen tilfeller hvor det er helt fint å bruke while-løkker til andre ting også. Men uansett, poenget er at du har while, og så skal det skje så lenge betingelsen din er sann. Og hvis du bare skriver true, så er det jo sant hele tiden. Men du kunne for eksempel hatt en variabel og testet om den var mindre enn 10. Og så hver gang du gikk igjennom, så kunne du økt variabelen. Men da er det skal lyse en lampe, at det der er ikke en while-løkke, det er en for-løkke i stedet for. Det er derfor vi sier at det er løsningen her. Så det her må dere beherske. Og det gjør dere, tror jeg. Tror dere har funnet å få det inn. Det er noen andre nøkkelord knyttet til løkker og sånn. Og det er for å bryte ut av en løkke. Ledende spørsmål. Bryte ut. Break, ok. Det er et nøkkelord vi ikke har brukt, som heter continue. Vi kommer på her, så det må vi vise etterpå hvordan continue fungerer. Og så hvis vi skal løpe over tallverdier, så bruker vi range. For det er vel det som jeg har skrevet på neste slide. Så range for å løpe over tallverdier. Og der husker vi at den store fallgruppen var at hvis du tok range 1 til 10, så fikk du ikke med 10-eren. Utrolig irriterende for oss vanlige folk. Veldig fint for programmerere. Break og continue, så break det husker vi. Jeg skal vise continue etterpå. Hoppe tilbake til det. Og så for de av dere som setter det ned og leser om andre programmeringsspråk, for eksempel når dere lærer PHP til våren, som jeg håper mange gjør, så vil dere se at det er en kontrollstruktur som er veldig vanlig å bruke når du skal teste mange betingelser. Og det er en såkalt switch case. Altså du har en betingelse, og så sjekker du nedover hele veien. Og i forhold til opplegg 3 for eksempel, så skal du jo sjekke om input er 1, 2, eller 3, eller 4. Og det er et sånn typisk switch case. Men det har ikke Python. De har bestemt seg for at det trenger vi ikke. Og jeg antar at de fleste av dere har løst det med if, og så neste elif, elif, elif. Og det er helt greit. Sånn gjør vi det i Python vanligvis. Men bare vær klar over at treffer dere en Java-programmerer, en C++, C#, og en hel andre med andre språk, så vil de begynne å si at ja, men det der løser du med en switch case. Og da må du bare vite det, at det går ikke an i Python, for det finnes ikke. Men dere bør vite at det er en kontrollstruktur som finnes. Som lar deg rett og slett velge. Hvis input kommer fra brukeren, hvis den er lik 1, så gjør jeg det. Hvis den er lik 2, så gjør jeg det. Hvis den er lik 3, så gjør jeg det. Som akkurat er det samme som dere har gjort. Så kommer det store, stygge, hvor det er litt mer å huske. Jeg tenker liksom at, ok, å definere en funksjon, ja, det begynner vi å få til. Kontrollstrukturene, nei, det er ikke så ille. If for a while, ikke noe sånn veldig mystisk syntaks, det får vi til.
Men datastrukturerna är lite annorlunda fördi att de har lite forskjellige egenskaper. Och då säger jag att jag glömde att ta med hurdan parenteser de brukar. Så till glädje för er som är här så kan jag skriva det på tavlan så kan jag se si vad jag skriver. Så lista där brukar vi såna. Och det heter väl klammeparentes, gör det inte det? Ja, det får korrigera mig. Av och till är roten parentesen. Så listan är det vi brukar mest. Där kan du dytta in vad som helst och så är det indexerat. Det har en rekkefølge och indexen startar på 0 1 2 3 4 5 uppover så kan du hämta ut av listan det. Och vi husker att det eneste som var ett problem med den där var att hvis du ville ha det som var på andra plats i listan det så måste du trekke fra 1 för att komma till riktig index. Så hvis du har andra plats så blir det på index 1. Ska du ha sjätte plats så blir det index 5. Och det tror jag det allerede har inne. Och den lista den kan vi ändra. Så på fint som programmeringsspråk så heter det att den är mutable. Den är ändrbar. Det betyder att vi kan lägga till ting, vi kan fjärna ting. Före föreläsning eller nåt, det var säkert förra så snackade jag om hur vi kunde bruka lister till att lage first in first out eller last in first out. Eller som det också heter stack och queues. Ja. Så när det gäller listor så är det viktigt att huska alla de här inte alla, men att huska de viktigaste hjälpfunktionerna som du har för att manipulera listan din. Så att du husker append, du husker pop och plocka ut på en gitt index så vet du att det bara är att bruka indexen så det är väldigt lätt, heldigvis. Du kan telle hur många ting som är inne där av samma typ. Du kan få längden på den. Och här är väl egentligen poängen att ni må kunna så mycket som ni trenger och det märker ni genom omläggande vad ni trenger och lite sån sund förnuft. Det är inte alla sammen som är lika ofta i bruk. Så har vi tuppel. Ja, där har vi helt vanliga parenteser. Och det är på sätt och vis likt en lista men har en viktig skillnad och det är att du kan inte ändra den. Och det betyder att alla intressanta funktioner detta nästan bort. Det är ingen append, det är ingen pop. Det är ingen insert, det är ingen delete. Det är rätt och slett en lista som är fast. Kan inte ändras. Så det enda du gör med den där är självfølgelig att hämta ut värdena och du hämtar ut värdena på samma måte. Det kan man bara notera här borta. Så hvis variabeln för listan det är mylist så är det ju klammeparentes och den indexen du ska hämta ut. Det gäller både för list och för tuppel. Så vi brukar de här tuplarna när vi trenger dem. Det är inte så ofta men av och till så kan det vara grejt att bruka. Så är det så att vi av och till får det i fange. Så när vi då får besked om att den inte är mutable så vi har prövat att göra någonting så kanske det börjar att kvärna. Oh ja, det är en tuppel jag har här. För när du ser det sånt som det här så även om jag kallade det my list så kan ju innehållet i den variabeln där faktiskt vara en tuppel. Och då är det en viktig funktion som vi inte har brukt i det hela tatt i kursen som vi ska komma tillbaka till och vi kan se det nu men vi måste bruka mycket när vi snackar om objektorientering. Och det är en som heter type. Och när vi börjar att bruka den det är bara för att vi har lust till att veta ting om variablerna våra så vill det se att allt det vi har jobbat med faktiskt är objekter. Jag har ju allerede avslört för er att den här filpekaren vår är ett filobjekt, ikke sant? Men allt det andra är då heltal, string, allt sammen är objekter. Hela Python är objektorienterat, men vi trenger inte skriva objektorienterat hvis vi inte vill. Hvis du brukar den type på my list, det var det jag egentligen skulle fram till. Så vill den avslöja att det här är en tuppel eller att det här är en lista eller vad nu det är. Så det kan vara grejt hvis du på något sätt har mistat lite kontrollen på koden eller har fått något. Så hiv in en type då och se vad är det där egentligen driver och jobbar med.
Sånn. Ordbok. Ja, jeg lurer på om vi skal fortsette å kalle det dictionary, men skal man oversette det så blir det fort ordbok. Men jeg tror nok for deres egen del at kall det dictionary. Hvis dere skal snakke med andre folk, eller søke på nettet, eller spørre på Stack Overflow, eller whatever, så kommer dere ingen vei med å si at dere har brukt en ordbok i Python og trenger hjelp. Så kall det en dictionary. Og det som er spesielt med en dictionary, det er at den har ikke indeks for å hente ut ting, men den har en nøkkel som kan være hva som helst. Så den har et sånt nøkkelverdioppsett. Og det gjør at det er ekstremt raskt å gjøre oppslag. Så hvis du har masse informasjon om folk, og så har du det sånn at du bruker navnet som nøkkel, så kan du gå inn i dictionaryen din, slå opp og få hentet ut det automatisk. Skulle du gjort det samme i en liste, så måtte du potensielt ha skannet gjennom hele lista til du fant riktig navn, og så hadde du resten av informasjonen der. Vi skal ta noen eksempler med dictionary etterpå. Dictionary er jo ganske ferskt, så det regner jeg egentlig med at sitter. Hva er det vi husker med dictionary? Hva er det som er viktigst? Nå skal jeg ikke svare, jeg lover. Nå må dere finne ut. Hva er det som er viktigst i forhold til liste og dictionary? Hva er det som gjør at vi av og til velger den ene og den andre? Bortsett fra det her med nøkkel, vilkårlig nøkkel, som jeg nettopp sa. Noen som husker det? Ja, det forsøkte. Ja, nei, det var faktisk ikke det, men det er jo en egenskap knyttet til det at den har nøkkelverdi, så det er et bra forslag. Og det var jo et artig eksempel som vi brukte ganske mye tid på. Det her med hvordan vi lagde vår egen dictionary ved hjelp av lister. Og da brukte vi helt riktig bøtter. Nei, jeg tenkte på det her med rekkefølge. Og det er litt viktig å huske på at en liste, den har rekkefølge. En liste kan vi sortere. Det går ikke an med en dictionary. Og det der er dritviktig, fordi at hvis ikke så kommer dere til å sitte der og prøve å sortere en sånn dictionary, og i det øyeblikket dere legger til en ny verdi, så skifter alt sammen rekkefølge. Nettopp fordi at det egentlig i bunnen ligger de her bøttene som vi snakket om. Så du aner ikke hvilken rekkefølge det kommer. Det betyr altså at hvis dere leser inn data og legger til ting i dictionaryen en etter en, så vil rekkefølgen endre seg, faktisk. Det er ikke sånn at den siste du la inn er på slutten av dictionaryen. Det eneste du vet er at det du la inn, det er i dictionaryen, og du kan hente det kjemperast ut ved å bruke nøkkelen. Så nå har vi hamret det inn nå. Så lister kan vi sortere. Dictionaries, ikke mulig. Ellers så har da i utgangspunktet den her dictionaryen, den har ingen append, for det gir egentlig ikke noe mening å legge til. Altså du bruker bare nøkkelen for å legge til, fordi at det er ikke noe order. Altså det er ikke noe rekkefølge, så å legge til noe på slutten, som append egentlig betyr, det er ikke noe vits. Så du sier, ja, vi tar noen kodeeksempler etterpå, så er dere helt med på hva jeg sier. Ja. Og du kan slette ting i en dictionary med den her vanlige del-funksjonen, eller statementen, som vi kan bruke på alle sammen, bortsett fra tuppel som ikke kan endres. Og så har jeg tatt med en datastruktur til, som dere ikke har sett før, som heter sett. Fantastisk. Her er det humor på høyt nivå. Helt ufrivillig. Hva er det som skiller sett og dictionary? Jo, sett er på sett og vis. Ok. En dictionary uten nøkler. Og det betyr at den har den fine egenskapen at hvis du putter inn en ting til som allerede er der, så blir den bare registrert en gang. Så la oss si at du skal ja, du begynner i en du får et samlet inn en masse navnelapper fra en stor gruppe, og så skal du finne ut hvilke navn er det som egentlig er til stede. Da kan du bare ta de navnene og putte det inn i settet, og så vil det automatisk bli unikt. Har du alle byene i et land? Nei, det er et dårlig eksempel. Nei, det er faktisk ikke, for at, i hvert fall steder er det mange som har samme navn. Så poenget er at et sett, det vil gi deg unike verdier, garantert. Du kan dytte inn
etter verdi etter verdi, men jeg vil bare lagre en av hver. Og så kan man tenke etter om det der er nyttig eller ei da. Og det er det av og til. Når man nettopp trenger bare å vite hva man har. Ok, et bedre eksempel da. Du har en bomstasjon. Nei, ikke bomstasjon, men du er ute etter, du er et barn som sitter og skal finne ut hvilke bilmerker du har sett en dag. Ikke sant? Og setter opp et kamera, og så tar du bildet av det, og så bruker du automatikk for å finne ut hva det er. Og så skal du bare finne ut hvilke bilmerker som har kjørt forbi. Så i stedet for da å få at du har 443 Ford og 37 Toyota og sånn, så dytter du det inn i et sett, og da får du bare én Ford og én Toyota. Fordi at hver gang du putter det inn i, så vil den, du unngår duplikater. Det er hele tiden unik. Er den der fra før, så vil den bare bli dyttet inn på samme plassen. Uten å telle eller noe sånt. Du har bevaret bare én verdi av hver enkelt forekomst, hele tiden. Ok, jeg klarer ikke å komme på noen kjempegode eksempler. Da. Test ut, hvis dere vil. Det er litt som å ha en dictionary uten nøkler. Nå synes jeg den slo seg av veldig her. Sikkert for at jeg ikke har strøm på laptopen akkurat nå, så skal den spare. Ja. Det finnes flere. Altså, det finnes masse datastrukturer i Python, som er laget for spesielle ting. Og i gamle dager så var det jo sånn at sånne som dere måtte lære å lage datastrukturer. Dere lærte å lage en liste. Dere lærte å lage en kø, og så videre. Nå er det bygd inn i språket. Jeg vil tro at kanskje det her er det viktigste, men det finnes masse rart som er for litt mer spesial tilfeller. Da kan dere slå opp. Ja. Ja. Den bruker samme som dictionary. Det var derfor jeg satt de ved siden av hverandre. Vi glemte til og med å si hvordan parenteser på dictionary, men det husker vi, det er krølleparenteser. Og set bruker det samme. Bare at når du putter verdiene inn i, så er det uten nøkler. Vi skal ta noen eksempler etterpå. Og det som vi kanskje har holdt skjult, det er at når vi oppretter sånne tomme av de her, hvis vi skal bare si at noe er en liste, men ikke har puttet noe inn i, eller hvis det er en tuppel eller hva noe der, så bruker vi jo bare de her parentesene, men ikke noe inni. Men vi kan også bruke funksjoner da, til å opprette det her. Så for en dictionary, så kan du altså bruke funksjonen dict til å opprette en dictionary. Og for å opprette et set, så har du set. Og det finnes sikkert tuppel og jeg vet, og lister da. Vanligvis så bruker vi ikke de. Men det er tilfeller hvor det der er litt nyttig. Og spesielt så er den der nyttig hvis du skal opprette et helt tomt sett. Så et tomt sett, det er det fristende å skrive sånn. Altså krølleparentes, ingenting, og så slutt krølleparentes. Men da vil du oppdage at det der, det kan bety to ting. Det kan være en tom dictionary eller et tomt sett. Så da har Python bestemt seg for at det der er en tom dictionary. Dictionary er det vi bruker mest. Så for å angi et tomt sett, så må du bruke set-funksjonen. Jeg kan vise noen eksempler etter hvert. Vi prøver å samle opp eksemplene til slutt. Ja, det her er egentlig det vi holdt på med, siden forrige oppsummering, og det var faktisk 3 uker siden. Så på ett nivå så har dere lært lite, på samtidig så har dere lært ganske mye. Det er mye detaljer og mye sånn å holde styr på. Derfor så er det viktig å jobbe med de her oppleggene sånn som man får det til. Bruke hjelpelæreren, bruke meg, prøve å være litt effektiv. Men påminning til slutt. Ikke glem tekststrenger. Alt vi jobber med, så lenge vi ikke jobbe med binære filer, og det gjør vi ikke enda. Det blir lenge til, det er ikke sikkert vi kommer til å jobbe med det hele tatt i kurset. Er tekst. All data er tekst. Og da er det viktig å ha funksjonene på plass som gjør at vi kan manipulere de. Så den presentasjonen har der en lenke til oversikt over de funksjonene som kan brukes på en string. Vi skal ta litt på det. Og så må vi ikke glemme det her å lese fra fil. Hovedsakelig lese, men også skrive til, selvfølgelig. Og da ser du at det er lenket til innføringen. Jeg tenkte, nå har jeg vært
Når jeg har vært her på dokumentasjonen til Python, så har jeg vært litt streng med oss eller dere, at jeg stort sett har gått innom library reference. Og den er av og til, ok, den inneholder masse, men det er av og til litt vanskelig å finne hvor det står det du er ute etter. Det tar gjerne tre klikk før du treffer akkurat det du er ute etter. For eksempel den informasjonen om string-metodene som jeg lenket til i presentasjonen. Hvis man er litt mer sånn her utålmodig, og det er det lov å være, så prøv tutorialen før dere hiver dere på Google. Fordi at på Google så er det masse dårlige råd, masse utdaterte råd, og masse råd som svarer på bare nesten det dere lurer på. Og så bruker dere det som er nesten riktig, i stedet for å prøve å komme på noe selv. Men hvis dere går inn på tutorial, så er det masse ting som er diskutert, og som dere kan lese om. Så her nedover så kan vi se på, kan dere lese om kontrollstrukturene våre, og vi kan lese om datastrukturer nedover her. Her står det jo om set og dictionaries. Og vi kan kanskje lese om file, reading and writing files. Og det er den jeg har lenket til i presentasjonen min. Altså jeg kommer til å mase på det her gjennom hele kurset, at dere prøver å lese litt av referansedokumentasjonen før vi hiver oss på Google. Det betyr ikke at vi skal sitte og lese i 30 minutter, men kanskje 5. For eksempel, bruke 5 minutters innsats på å se hvordan de som har laget det her faktisk mener at vi skal bruke det. Og så står vi faktisk fast. Det gjør jeg også av og til. Og da er det kjekt å hive seg på Google, for da har du litt bakgrunn. Og så kan du google, og så kan du få, åja, det var sånn de mente at jeg skulle gjøre det. Det var det jeg egentlig leste. Ja, skal vi se. Sånn. Der har han dette vekket. Ja, skal vi begynne med tekststreng da? Jeg skal ikke klikke på den lenka der, det skal dere få lov til å gjøre selv. Denne presentasjonen ligger allerede ute på hjemmesiden på Kursinfo. Så dere kan klikke der, og det kommer inn på den lista av funksjoner som er støttet av en string. Men bare for å gi dere en sånn liten smakebit da, på de tingene som er nyttige. Dere har allerede, de fleste av dere, prøvd denne isDigits, kanskje, i forhold til oblig 3. Og noen løste det uten å bruke det. Helt fint. Vi har funnet ut at vi kan bruke lengdefunksjonen, eller len, for å finne lengden av en ting. Og det gjelder også for en streng. Det som er spesielt med den, ikke spesielt, men den funksjonen der, den tar strengen som input, mens nesten alle andre funksjoner er en funksjon på selve strengen. Så hvis vi tar denne isDigit, så husker vi at det var en funksjon som du hengte på med punktummet. Så bare se forskjellen, beklager rotet på tavla, at denne lengdefunksjonen er litt annerledes enn de andre, for at den er en funksjon som tar stringen som input, mens de andre opererer på stringen. Og det er fordi at alle tekststrenger er et objekt, så det er funksjoner på objektet. Vi kommer tilbake til det. Ok, så vi har lengde, og vi har alle de her isDigits og isCharacters og isWhatever, som du kan bruke. Og så kommer da de, kanskje det viktigste, join og split. Hvis du har en tekststreng som er oppdelt i biter, om det nå er med komma, om det er med skråstrek, om det er med tab-tegn, samme hva det er, så bruker du split for å splitte det opp. Og det der er en sånn utrolig standard operasjon å gjøre. For du får, altså data ligger på en fil, og det ligger finformatert, men på en eller annen måte du ikke vet om før du ser på tekstfilen. Men så ser du, åja, her har de brukt firkant-tast imellom, eller whatever. Split. Når du skal slå ting sammen, det er typisk når du har masse data som ligger i en liste, og du skal slå det sammen, så bruker du join. Med de to på plass, så kan du få gjort himla mye artig. Og ja, andre ting du har lyst til å gjøre, du har kanskje lyst til å få bort
mellomrom og blanke på enden av strengen din. Og da har det sikkert en funksjon som heter trim. Det kan vi jo se etterpå om det er det den heter. Det heter det de fleste språk i alle fall. Så kan du bruke find for å finne en tekstbit inni der, rett og slett for å sjekke, finnes den her biten inni der? Du kan bruke count for å finne ut hvor mange ganger finnes den her biten inni. Og så har vi regulære uttrykk som vi ikke har pratet om, som er en helt annen ting. Og det må vi prate om, men vi har ikke tatt det enda. Men det er når du skal begynne å lete litt mer fleksibelt. For det vi leter etter nå er en fiksert tekststreng. Hans er fra Molde, og så kan du søke om Molde er i tekststrengen. Og hvis Molde er der, så kan vi anta at han er fra Molde. Whatever. Det er en del sånne funksjoner som vi bruker mye. Når vi nå har klart å drodde litt, så kan vi jo gå inn og sjekke da, om det er noe viktig vi har glemt. Og da ser vi at nå er jeg inne på referansedokumentasjonen, på den som heter String Methods. Og det er masse sånne her hjelpefunksjoner. Capitalize. Ok, det er ikke så mye vi bruker det, men det er fint hvis du har et ord og har lyst til å ha første bokstaven stor, for at det skal være enten i starten av en setning, eller i en oversikt, eller noe sånt. Hjelpefunksjoner som du slipper å skrive selv. Det er ikke noe problem å lage en funksjon som gjør det der, fordi at du kan hente ut den første bokstaven i alfabetet, og så kan du ta ASCII-koden og legge til 64, eller noe, for å gå fra stor til liten bokstav. Men det husker ikke jeg, og det husker ikke dere. Ok, capitalize er ganske fint, allikevel. Vi kan telle nedover her, og det er center, og ja, slutter med ends with. Den er ganske fin. Den kom i Java først, første plassen jeg så det. Så vil jeg sjekke om strengen din slutter med et eller annet. Hvis den slutter med noe, så kan du endre den, eller bruke til noe annet, eller hva vet jeg. Så sa vi jo find, det snakket vi om. Format har vi jo brukt masse, for dere som bruker den moderne måten å formatere tekststrenger på. Indeks for å finne ut hvor tekststrengen, substringen begynner. Og så her har vi alle de is. Bla, bla, bla. Ja, dere ser, der har vi join som er viktig. Og vi har lower og... Skal vi se. Der har vi split som vi brukte, og vi ser at det er noen av de her funksjonene som har... Ja, strip heter den. Ikke trim. Trim, det er P og P det. Strip er for å ta bort whitespace. Da har vi den her nede. Strip. Poenget er at den siden der bør dere stikke innom når dere skal gjøre noe med en tekststreng og lure på om dere kan gjøre det automatisk eller om dere må skrive koden selv. Så veldig mye sånn manipulering av tekststrenger finnes det funksjoner for. For å gjøre det enkelt for oss. Ja. Fungerer den der så bra på norsk da? Title. Hva står det at den gjør? Return a title cased version of the string. Ja, det er sånn engelsk, ikke sant? Hvor de har en titel, så har de stor bokstav på alle ordene som er viktige, bortsett fra of, off og det og så videre. Det har vi ikke på norsk. Men de har en hjelpefunksjon for det. Helt supert. Ok. Skal vi ta noen eksempler da i full fart, før det blir pause. Og nå har jeg klart å sette opp PowerShell som starter med hvit bakgrunn og svart tekst og riktig fonter med en gang. Det er helt supert. Ja. Jo da, vi kan godt gjøre det. Testing. Da hadde jeg sikkert en fil som het for bittelitt tid siden, så jeg slettet for at jeg trengte ikke det. Return. Arg1 pluss arg2. Så den funksjonen her, den har det vi kaller et frivillig argument, fordi at den ene argumentet har en default-verdi, som er lik 3. Så hvis vi skriver
bare MyFunk, men uten noe som helst, da får vi feil, ikke sant? For da mangler det et argument. Da står det missing one required positional argument. Dette er bare en påminning for de fleste av dere, så er det her helt supert. Hvis vi tar bort default-verdien, så får vi beskjed om at vi mangler to. Ikke sant? Det er dere helt med på. Så hvis vi sier tre der, og myfunk, ja, skal vi hive en print rundt da, siden den returnerte. Så får vi forhåpentligvis 1 pluss 3 er lik 4 da. Fire, ja. Og hvis vi har lyst til å vite 1 pluss 5, så er det bare sånn, og da overstyrer vi standardverdien. Fikk vi 6. Det der husker alle sammen, ikke sant? Skal vi lage oss en tekstfil, som faktisk er en tekstfil. Data. Linje 1, linje 2, linje 3. Så tenkte jeg at vi kunne lese litt fra den. File open data.txt. Ok, og så hvis vi leser hele filen, da bruker vi det er lov til å rope ut. Ja, takk. Så print file read. Supert også. Og da får vi ut alle linjene. Supert. Veldig bra. Hvis vi skal lese ei og ei linje da. Ja, enig. Ja, veldig bra. Jeg stopper der, for jeg vet at jeg har tre linjer. Ja, så glemte vi å printe de da. Så jeg får bare gjøre det da akkurat i full fart. Bare så vi ser at det funker. Og så hadde vi en parentes for mye der. Supert. Så vi får med et linjeskift her. Det er jo litt interessant. Hvor kommer det fra? Ja, ja, nei, altså, ja og nei, altså, det er readline sin skyld, kanskje, men hvor kommer det fra? Det kommer ikke fra readline. Det kommer fra den linja som ble lest inn, fordi at den har et linjeskift på slutten som vi ikke ser. Og så vet vi at printfunksjonen også har et linjeskift. Så da blir det to. Så hvis vi skal løse det her, og det her er et vanlig sånn praktisk problem. Du leser inn en linje, og så får du to linjeskift. What the... Og da kan vi repetere noe med... Skal vi løse det på to måter, da? Det ene er at vi bruker den end som den moderne printfunksjonen har. Så sier vi at det skal ikke være noe linjeskift på slutten allikevel. Og den andre måten vi gjør det på er å strippe av. Bortsett fra at den tar den ikke der. Det må vel bli der da. Vi får se om det funker. Sånn. Fordi at den der readline, den returnerer en tekststreng, og så vet vi at tekststrenger det har en funksjon som heter strip. Er det noen som synes det er så magisk ut? Jeg synes jeg er så noen skeptiske. Skal vi dele det opp i to operasjoner bare for moroskyld? String er lik readline, og så sier du string strip. Men du kan gjøre det. Du kan chaine de etter hverandre i en kjede. Ta-ta! Ok. Og den siste linjeskiften, den må jo være der. Hvis ikke, så hadde vi fått. Så den var fin. Ok, men det var bra. Da fikk vi repetert end, og vi fikk vist strip i aksjon. Men nå vet ikke jeg hvor mange filer, mange linjer som er der. Unnskyld. Så jeg prøver å lese en linje til.
Og da går det selvfølgelig til Nei. Men der fikk jeg tom linje. Hvis jeg leser hva hvis det hadde vært en tom linje i fila da? Skal vi gå tilbake til denne fila vår og så kan vi se. Åh, herlig. Sånn. Helt borte. Den veien, ja. Nei, det var bedre det. Litt for mange tastatursnarveier. Ja, men er det her så gunstig? Altså, vi kan drive og lese. Ta ut en til. Et par til. Sånn. Der fikk vi med linje 4. Men vi får liksom ikke med oss når vi kommer til slutten av fila. Og vi vet ikke hvor mange linjer det er. Vi må klare noe bedre enn det her. For det her er ikke robust i det hele tatt. Så, men hvis vi skal holde oss til readline, da, som er det eneste vi vet så langt, så må vi begynne å bruke forløke. Så da kan vi... Nei, ikke forløke. While true. Forløka kommer etterpå. Line er lik file readline. If not line. Det betyr at når du får, hvis du får ei, ja, det er ikke så lett, dårlig med strømkontakter der. Hvis du får ei linje som ikke returnerer noe som helst. Ikke en tom linje, altså, men en linje som ikke finnes. Altså når du kommer til slutten av fila, så slutter vi. Og hvis ikke, så tar vi og skriver den ut. Men, skal vi se. Hvor var line 3 hen da? Åja, unnskyld. Ser du at jeg må bruke line her da, vet du. Jeg kan ikke kalle den der... Jeg leser jo inn den linja først der, og så sjekker jeg om den er satt, og så bruker jeg den etterpå. Og nå ser du at hvis jeg gjør det der, så får jeg det problemet som jeg... At jeg har ikke noe linjeskift på den siste linja. Ja, det er ugunstig. Så i stedet for å gjøre den end her, så bruker vi strip, sånn som jeg viste i sted. Strip. Og så er det print som passer på at det blir linjeskift, for da blir det fint. Så da ser vi at det gikk helt fint. Den stopper på den siste linja. Og det er rett og slett sånn at en readline, den er sånn at når den har kommet til slutten av fila, så returnerer den false. Når den leser en tom linje, så returnerer den en tom linje, men den er ikke false, den er bare tom. Så det her funker helt supert. Sånn leser vi linje for linje. Men det er definitivt ikke den beste måten å gjøre det på. Men hvis du bare, for hvis du setter deg ned og ser på dokumentasjonen, så har du read og readline, og ikke noe mer. Men den beste måten, ja, skal vi bare nuke det der, og der, og stå igjen med den. For line in file. Bedre, eller? Det som er så fint er at det her er file-objektet, det er såkalt iterable, som betyr at du kan iterere over det, bruke det her forløkke, og det den itererer over er hver enkelt linje. Så når du ber om å hente ut en linje, alle linjene, eller loop over alle linjer i filen, så trenger du bare skrive for line in file. Ferdig. Og så skriver du den ut. Du må bare sjekke at det funker da. Ja. Sånn er det dere skal gjøre det. Og det går også an å gjøre det enda bedre hvis dere leser nøye i den referansen. Sånn skal vi se. Så vil dere se denne besvergelsen. Nå begynner det å bli
kanskje mer avansert enn det dere trenger å lære I kurset, men nå har du på en måte sett det. With open as file, det var det samme, egentlig det samme som stod der nede. Sånn det skal være hvis det skal være perfekt. Bortsett fra, må vi ha en kolon bak der, eller? Vi tror det. Ja. Så når hvis dere googler litt da, og leser for eksempel på Stack Overflow, så de faktisk så oppdatert at de har den her løsningen som den beste måten. Det som fint med den her, det at den fanger opp hvis det feil og sånn, uten at dere trenger å gjøre noe. Men på den andre måten så må det egentlig dere som må fange opp feil. Men I det kurset her da, for å si det sånn, så det ingen som blir sur om dere bruker det der, og så sier dere, åpner dere bare filer som vanlig først. Det mer enn godt nok I det kurset her. Men bare husk at det en sånn konstruksjon med vid. Den konstruksjonen der. Da tar vi en pause, og så tar jeg noe litt til etter pause, før jeg tar objektorientert programmeringsintro. Så vi tar et kvarter til 10:30. Mm-hmm.